Visste du at 1 av 5 ungdommer i Norge dropper ut av videregående skole? Årsakene de er ukjente, og politikerne de klør seg i hodet. Heldigvis så kan kanskje vår forskning gi svar. Tiltaket det går ut på å endre eget tankemønster og mestre egen hverdag. Det er et økende problem i samfunnet at mange ungdommer sliter med depresjon. Vi har derfor testet om et gruppebasert tiltak som både forebygger og reduserer depresjon, også reduserer ønsket om å droppe ut av videregående skole. Resultatene viser at mestringskurset gjør at ungdommene i større grad ønsker å gjennomføre videregående skole, også et halvt år etter gjennomført kurs. Er du ungdom og vurderer å droppe ut av videregående skole? Be om utredning for depresjon. Får du beskjed om at du bare har milde symptomer? Ikke vent og se. Be om mestringskurs for ungdom. Kurset er gratis og finnes over hele landet.